ta, jeg stikker jo så hardt jeg klarer, ja. Åh, oh, gjør det. Ok. Jeg kan stikke kulla, så kan du blæse ut. Herregud. Vi sitter nå med en sånn påskekos. Du hører nok, dere hører nok hvor kos vi har det. Du tar jo sånn. Veldig bra, Pernille. Takk. Og så må du stikke høre på andre nå. Så nå er vi på å lage, jeg vet ikke hva vi skal lage. Jeg har ikke helt skjønt det, men vi skal lage noen sånne påskeegg som skal se ut som et eller annet. Skal vi bare pynte da? Vi skal pynte eggene. Jeg vet ikke hvordan det skjer ut. Det var jo knalltungt da. Tar du så hardt? Ja, det her var jo så varselig da. Er det mer? Det var sikkert tomt. Kan man gjøre sånn da? Du kan putte her, så kan vi skylle deg tilbake. Her er jo ikke... Du må riste den, tror jeg. Du er ikke vant til å bruke den her, du. Hallo, jeg bare med meg hver dag. Hvor mye skal du ha? Nei, du trenger ikke så mye, kanskje. Jeg vet ikke. Sånn at det dekker bunnen. Du må litt mer riste der, da! Men nå har vi... Nå er det nok, tror jeg. Hvor mange egg har vi? 6. Da er det bare blanden. Jeg tok bare den grønne nå. Kan du... Ja. Herlig. It's green. Nå er det grønt her. Så gjør vi sånn. Og så snur vi det litt og sånn, og så må det... Oi, nå datt opp inn i andre nå. Og så må det ligge der litt. Oppi her? Ja. Da står det sånn da. Ja. Så må du ta litt andre farger og sånn. Vi må, ha på litt på siden. Kan du bruke den? Ja, nå ble det så klistret. Vent da. Det ser ut som blod. Mm. Ja, du kjører en sånn... Ja, du tenker fingrene oppi der, du. Ja. Ja. Se hvor kul den blir. Jeg tar den her, han. Hva skjedde, Jonas? Ja, den styggeste kjæresten, da. Fjæsj. Det går bra. Nei, styrk. Åh, det er svart i det. Ja, men jeg liker ikke så mye. Nei! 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 Stekka! Nei, Johannes! Johannes, jeg mener det! Hallo. Nei. Du vet at kamera klarer ikke å ha fokus. For det er så mye greier i dildal i ansiktet ditt. Hei. Nei! Nå er jeg leia da. Nå er det nå. Nå avslutter vi denne sekvensen. Skal du lære meg yoga, Pernille? Nei, jeg kan gjøre noe yoga. Nei, vi kan jo lære folk yoga hvis vi er så mjuk da. Er du enig? Ja. Ok. Du har vært på yoga en gang? Ja. Er du noe aldri vært på yoga? Har du ikke tenkt å få på yoga ellers? Hva gjør du? Hæ? Er du noe? Det er faktisk elegant å se på da. Du er så graciøs. Jo, vi skal gjøre den her. Jeg er ganske spent på den. I hvert fall på Johannes en del. Pass opp. Pust med magen. 3. Jeg skal litt. Jeg er ikke veldig langt unna. Killa deg nå? Jeg skal litt bli. Nei! Ja, sånn. Det var oppvarmingen. Over til neste øvelse. Åh, du knekker jo hele meg her. Sånn.
Den skal vi gjøre nå. Det blir spennende. Vi prøver. Jeg står det på roen. Det er litt mislykket øvelse. Vi prøver. Let's go. Godt forsøk. Ikke her heller strakk vi helt til. Nå prøver vi. Sånn da. Den går ut da. Wow! Ja! Vi tok over i høst, og da var det lite som i meg som var interessert i å bruke tid på å male meg. Men nå er det ikke noe jeg gjør, så nå skal vi male deg. Så er jeg spent. Vi heller noe på, så ser vi hvor mye vi rekker, men... Vi skal bli ferdig i dag, i hvert fall. Ja. Så den er egentlig bare å sette opp det kamera her nå, og prøve å sjekke hvor langt vi kommer. Prøve å male litt. Nå ta på litt mer på kosten. Ja, men jeg heter bare å justere hos. Ok. Hvor er det? Det tar tid, da. Du har holdt på hele dagen nå. Du skal bli ferdig med det her på en time, ja. Det trodde du. Jeg trodde jo ikke det. Men sånn er det. Så vi har ikke helt bestemt hva skal vi gjøre med døren da. Vi får se litt. Ja. Du er flink da. Ja. Så nå har vi hatt, her har jeg hatt to strøk, der og der. Og så skal jeg begynne her nå, når panelet er ferdig. Flytte seg litt bort. Nå er jeg så lei og sliten. Klokka er 8:30. Vi startet å maske klokka 1, kanskje? Noe sånt? Mhm. Og det var ikke en stor gang engang. Det var så barsatt. Men nå er jeg ferdig. Det ble hvitt. Kanskje mest det laget hvitt, men det blir hvitt nå. Og så... Skal jeg ikke gjøre det igjen? Var det ikke noe artig? Nei. Det var ikke noe artig. Jeg brukte hele langfredagen min på mal. Det var en lang fredag også. Det var en lang fredag, herregud, den var lang. Så hvis du snur deg nå, så ser du at huset vårt ikke har noe å skje. Nei, hallo. Her bor vi. Her bor vi, ja. Så her er soverommet vårt. Hei. Nei, ja. Men jeg tror vi sier oss fornøyd, da. Og så kaller vi den lang fredag. For den var lang og slitsom, men veldig godt fornøyd med resultatet. Sånn, det ble en grønt i hvert fall. Og så mitt var en rette farge, men det var det eneste vi hadde, og butikkene er stengt. Ja. Så vi tok det vi hadde. Takk for meg, og ha det bra. Ha det.